Hei, jeg heter Henning Lunde, og her er jeg tilbake i studio her i Sortland med en ny gjest. Men før jeg presenterer gjesten, så skal jeg dele et lite innledningsord med deg akkurat nå i kveld. Ifra 1. Johannes kapittel 4, ifra det første verset da, så står det: «Mine kjære, tro ikke enhver ånd. Prøv åndene om de er av Gud, for det har gått mange falske profeter ut i verden. Guds ånd kjenner dere på dette. Hver ånd som bekjenner at Jesus Kristus er kommet i kjøtt, er av Gud. Men enhver ånd som ikke bekjenner Jesus, er ikke av Gud. Det er antikristens ånd som dere har hørt skal komme, og den er allerede nå i verden.» Det er mange rare ting som skjer også i Guds rike, men ting har kommet inn i Guds rike og prøver å ødelegge, og åndskrefter og sånne ting. Og hvordan kan vi vite at ting er fra Gud? Vi ser mennesker faller på gulvet, rister av kraft eller hva den er. Noen ganger er det Gud, andre ganger kan djevelen komme inn faktisk. Men lever vi rent og hellig, så vi kommer inn under Guds velsignelse og Guds kraft på en rett måte. Men lever vi feil, så vil andre åndskrefter komme inn og sånn, og forblinde oss. Derfor er det mange som har gått ut og ber for syke, men de ber ikke i Jesu navn. De bare ber i et helt annet navn, eller noe som helst. Men alle som, når et mirakel skjer, så er det Jesus som blir opphøyet. Han blir herliggjort. Så når du ser et mirakel skjer gjennom et menneske, og ikke Jesus blitt opphøyet, så er ikke det av Gud, da er det fra djevelen, for å si det rett ut. Men alt som er av Gud, av mirakel, der kommer Jesus sitt navn inn og blir herliggjort. Så husk det. Og det er mange forfølgende ånder nå for tiden, men Jesus, han vil avsløre det, men du må være våken, lese Guds ord, og så vil Gud bare vise deg den rette vei. Det vil jeg si. Og antikristens ånd har allerede kommet. Ikke antikrist, men antikristens ånd. Og det er en ånd som er imot Jesus Kristus. Og det kan vi se overalt. Både i det muslimske og i mange andre ting, så er man imot Jesus. Til og med enkeltmennesker har en antikristens ånd i seg. For de er imot Jesus. Og motarbeider egentlig oss kristne også. Men vet du hva? Du som ser på, nå skal du få høre et vitnesbyrd fra en som heter Jonny Jacobsen, og han er her fra Sortland. Så nå skal vi bare spørre han hvordan han ble frelst. Hvordan ble du frelst, Jonny? Ja, først kan jeg jo si hva tid det var da. Det var i 1989, så det er jo en del år siden. Og det var litt spesielt. Vi var på en institusjon sørafør med familien, og vi følte oss alene når vi kom dit. Og så sa jeg til Jesus at hvis du finnes, så vis deg med en blomst. Og like at jeg hadde bedt den bønna, så banket det på døra i det rommet der som vi var. Og en dame kom inn med en blomst til oss. Og jeg kjente at det var en kraft som utspann seg i rommet. Det var en glede ifra denne dama. Og hun sa også at jeg kjente et kall til å gå inn til denne familien med denne blomsten. Og det berørte mitt hjerte såpass at jeg tenkte med en gang at Jesus, han finnes, han lever i dag. Og i løpet av den tiden vi var der, så tok jeg imot Jesus. Amen. Har det vært godt å bli kjent med Jesus da? Eller har det vært sånn kjedelig og sånn tungt, og man blir nesten sånn veldig stiv og deprimert å være kristen? Eller er det moro å være kristen? Det er veldig morsomt å være kristen. Det er en glede i hjertet å kunne være en kristen. Det kan jo være sånn at verden tror at det er kjedelig, men det er det ikke. Vi har en glede på innersiden som vi kan være bare
Ja, så vi kan bære ut og vi kan fryde oss. Wow, det er kjempebra å være en kristen, altså. Ja, der kan dere høre, dere som ser på. Det er helt herlig å være kristen, og det skjer under tegn og mirakler. På et eller annet område så skjer det noe. Og det har vi opplevd flere ganger, og møtt mennesker som har opplevd det ene og det andre. Mektige ting med Gud, helbredelser, alt liksom, som ikke mennesker kan få til. Vet du hva? Det gjør Gud. Og, men for å gjøre en lang historie kort her, så du er med i menigheten her. Hva brenner du for her i menigheten? Det som jeg brenner for, og det som vi alle sammen brenner for, det er at, at folk blir frelst, og at de får lov å kjenne evangeliet. Og det var jo det som Jesus sa til oss, gå ut i all verden og bringe evangeliet ut. Vi har jo det beste budskapet som finnes. Det er så mange alternativer i dag, og folk de er litt sånn forvirret, tror jeg. Det er så masse forskjellige retninger, men det finnes bare en vei til Gud, og det er gjennom Jesus Kristus. Hva gjør du her i menigheten da? Ja, det er mange ting man er med på. Jeg er med på lovsangen, og er med på spillingen i menigheten, og ledermøter, og ja, der som Gud vel bruker meg, der vil jeg gjerne gå inn og gjøre et arbeid for ham. Det er sant, og det er viktig for du som kanskje er her fra Sortland. Ta deg en tur innom Pinsekirken Salem. Den ligger, som sagt, midt i byen. Står du på Skipsgården, så kan du se rett over til menigheten. Så hjertelig velkommen. Men du har et ord du vil dele, Jonny. Det kan du gjøre nå, så kan du se inn i det kameraet der og dele det. Ja, det var et ord som kom før meg, og det er faktisk det første ordet som jeg fikk befatning i når jeg ble en kristen. Og det var et ord som jeg fikk fra Jeremia 29:11. For jeg vet hvilke tanker jeg tenker om dere, sier Herren, fredstanker og ikke ulykkestanker. Jeg vil gi dere fremtid og håp. Så vi har jo en fremtid, ikke bare her på jorda. Herren han vil at vi skal ha det aller beste livet her. Men vi har også et liv i evigheten. Så det er fantastisk å ta steget og gå for Jesus. Det er det beste valget som finnes. Så jeg vil gi dere fremtid og håp. Det er både her nede, og det er et evighetsperspektiv. Så det er fantastisk. Det er et ord som gjorde meg veldig glad. Det er av de første ordene som sagt jeg fikk. Og det har arbeidet med meg hele tiden, gjennom det arbeidet og det jeg har gjort i livet. Amen. Og det er nettopp det handler om hele tiden. Og ikke nok med det. Jesus er kjærlighet, og kjærligheten driver frykten bort. Så du som sitter og sliter med frykt, du kan komme til Jesus også, så vil du merke at kjærligheten ifra Jesus bare driver det frykten som du har inne deg bort. Det forsvinner helt. Kanskje ikke alt med en gang, men det er noe som skjer når du tar imot Jesus. Det er en prosess som begynner i ditt liv, der han begynner å restaurere deg, der han begynner å gjøre deg og istandsette deg. Så. Men sånn til slutt, hva vil du si til de ufrelste her i Sortland da? Ta steget og ta imot Jesus i ditt liv hvis du ikke er en kristen og ikke frelst. Det er det sikreste valget du kan gjøre for livet, og ta imot Jesus i ditt hjerte. Det er ikke noe kjedelig liv. Det er det ikke. Det er å kunne leve i forventning og hva Jesus vil gjøre. Det er så spennende og rikt et liv. Så det er bare, vil anbefale deg, ta imot Jesus. Og sånn som Henning sa, så har han jo presentert Pinsekirken som ligger i sentrum. Og, så det er bare å komme hit. Vi har møter stort sett hver søndag nesten da. Og da er det jo enten klokka 5 på ettermiddagen eller klokka 6. Og det blir jo kunngjort i avisen da. Yes. Men da får vi bare takke for at du var med oss her i studio, Jonny. Veldig bra. Og så får vi ønske alle som ser på lykke til, og så på gjensyn.